Nå vann i spruta og dassen tett. Vi har rørleggere som gjør jobben rett. Vi legger sprinkler, varme og vann. Og klar til å sende ut en mann med den beste kompetanse i faget. Tar vi oss av rørleggeroppdraget. Ring Nilsson Haras om du trenger rørlegger. Vi klar til å hjelpe deg, enten det stor eller liten jobb. Vi holder til i Markveien 21 på Sortland og Industriveien 2A på Andenes. Mer informasjon finner du på nilsson.no.